Nej, men hej! Så koselig. Det var faktisk helt perfekt. Er du her? Veldig bra. Jeg hadde nemlig tenkt oss å ta kontakt og så fortelle litt om Dølajazz. Driver og jobber med Dølajazz, har gjort en stund. Og det er ikke lenge før det er et stort programslipp. Har vi ikke hilst på hverandre? Unnskyld, jeg heter Tanja. Jeg har jobba med Dølajazz for i Dølajazz i kanskje 10 år. Ja. Og i år så leder jeg programrådet igjen. Og det er derfor jeg tar kontakt nå, da. Vil snakke litt, fordi det er ikke så lett, vet du, å holde folk oppdatert på det som skjer. Og nå fram og sånt. Så jeg skal prøve å være god på det. For det er jo viktig at dere får høre når billettene legges ut og sånn. For det er ikke sikkert det er så mange billetter som kommer i år. Å jobbe med Dølajazz og programmet er jo rett og slett fordi at sjangeren er så mangfoldig. Den er i det hele tatt litt mystisk. Du har toppidrettsutøvere. Du har de som er så gode på å lytte og på samspill at de nesten er utenfor tid og rom. Så kan vi ta del i det, og ja, takk for det, liksom. Og så har du de som dytter og kiler og omfavner og leker og smekker deg litt, kanskje. I det hele tatt en helt fabelaktig, interessant og fascinerende sjanger. Så langt så har vi sluppet Nils Petter Molvær og Solveig Slettahjell. Atomic spiller sin siste konsert. Og så kommer det altså et stort slipp nå snart. Og det er egentlig perfekt, for det er en liten festival, så vi slipper å tenke på Kygo, på Postgirobygget. Vi kan konsentrere oss om god kvalitet og hovedvekt skandinavisk musikk. Norsk. Altså, våre utøvere er i verdensklasse. Jeg gleder meg. Jeg gleder meg kjempemasse. Både til å slippe programmet for dere og til selve festivalen. Det er en stund til. Så jeg håper jeg ser deg der. Håper du har lyst til å komme, rett og slett. Ta kontakt hvis det er noe du lurer på. Så skal vi prøve å være flinke på å holde det oppdatert. Ha det så fint, da.